Ja, vi så litt på en knapp da. Vi lagde litt enter ned i dokumentet her, og så J2, og så preformatert tekst. H2. Så hvis jeg lager da et avsnitt og skriver P her, og så skriver jeg hei på deg, din gamle sei. Så lager det også ut for Chrome. Beklager. Går under der, så står det hei på deg, din gamle sei. Går tilbake hit, og så prøver jeg på en måte å skrive det samme, men på en litt annen måte. Skriv P. Hei. Og så hei. Så lager jeg noen mellomrom her, og så på deg. Trykker jeg enter. Din gamle sei. Avslutt P-en der. Lager det her. Så skulle vi jo tro at de to ble forskjellige. Men du ser at det står på akkurat samme måte. Så HTML-dokumentet forstår ikke de linjeskiftene og alt det her du legger inn, mellomrommene du legger inn i teksten. Hvis ikke du forteller HTML at det jeg skriver inn her, det skal se likedan ut på skjermen som det jeg har skrevet her. Og det er det den her pre-taggen brukes til. Altså den pre-taggen. Jeg skriver pre i stedet, og så pre der. Så skal vi se hva som skjer. Gå inn her, så ser du at, oi, skrifttypen er jo forandret, men mellomrommene og linjeskiftet er blitt sånn som før. Sånn som det er, sånn som det er tastet inn her. Så pre kan brukes til å stille opp teksten sånn som den er inne i HTML-dokumentet. Og det er jo ganske greit å vite det da. Så preformatert tekst, det er tekst som vil se likedan ut med alle mellomrom og alle linjeskift som det du skriver inn i HTML-editoren eller altså i Notepad++ her. Det er jo en ting som er fint å vite.